lørdag er det stormvarsel. Skal Garm komme om kamp mot Russland. Det her, forbundskansler Vold, det NWF. Her litt for mye hana. Og hva gjør han når han har for mye hana? Han velger seg ut igjen. Så får den smake øksa og blir borte. Vi ses på lørdag, Russland.